Tix klinte til med en helt ny og veldig emosjonell låt på P3 Gull denne helgen, og fulgte opp med to kryptiske innlegg på Instagram som har fått flere, deriblant oss, til å undre over om sangen handler om hans ekskjæreste Marte, som han skilte lag med for kort tid siden. Vi tok ansvar og spurte vi. Andreas fremførte en veldig følelsesladd låt på P3 Gull på lørdag. Fikk du med det? Jeg var jo med de jeg bor med her, og koset meg, og så fikk jeg det tilsendt, så jeg har fått med meg. Tror du at låta handler om deg? Altså, jeg vet jo ikke om låta handler om meg, for jeg har ikke snakket om Andreas, sin bruder. Men jeg har jo en tanke på at det handler om meg, med tanke på situasjonen vi er i. Hvis det viser seg at låta er til deg, hva tenker du om det da? Nei, jeg vet ikke. Altså, jeg bare... Andreas har vært gjennom mye i livet sitt, og det vet jeg. Men jeg har vært gjennom mye også, og det vet han også. Så det er greit at han er lei seg og sånn, men jeg har vært mye lei meg også. Og måten han har liksom løyet meg fra start, det er ikke greit altså. Han har ikke sagt unnskyld eller noen ting for det som har skjedd, så da vil jeg heller ta litt avstand og tenke litt mer på meg selv. Og som et svar på dette så har Tix svart på mail at som vanlig uttaler jeg meg ikke om familie og personlige relasjoner i media. Når det gjelder låten ble den påbegynt før Marte og jeg gikk hver vår vei, og den handler om mitt liv. Avslutningsvis vil jeg si at jeg er veldig glad i Marte. Jeg er takknemlig for tiden vi hadde sammen, og jeg ønsker henne alt godt i fremtiden. Jeg heier på deg.